Gi for William sin Tilped-serie en serie med svært brukervennlige tilhengere, altså vippeplanshengere. Du kan bruke den som biltransporthenger, eller du kan bruke den til å kjøre rusk og rask, eller materialer om du vil ønske det. Denne serien her, den kan du få i mange forskjellige varianter. Akkurat reservehjul, det standard på alle disse tilhengerne. Videre så har vi hjulstoppere som kan flyttes foran eller bak, og det veldig godt hjelpemiddel når du skal kjøre på kjøretøy. Akkurat denne leveres uten sidekarmer og bakkarm, men du har frontkarm. Det gjør at du enkelt kan komme til hvis du skal gjøre kjøretøyet ditt når det står på tilhengeren. Denne også utstyrt med kjørebruer som gjør at lastevinkelen din blir redusert og mye bedre når du skal kjøre på bilen. TB-serien altså en tilped-serie, det vil si altså en vippeplanshenger. Den utstyrt med manuell hydraulisk pumpe som gjør at du enkelt kan vippe opp og jekke opp planet på tilhengeren. Og du har en enkelt justeringsskruve her for å slippe ned planet.